Så når en sitter og hører på sånn som dette dyrebar med barnekåret, sønnekåret og frelsen, utviklingen, det herren har kjøpt oss til, så får en lyst til å fortsette i samme spore. Og en ting som jeg hadde lyst til å ha sagt noe om, men som ikke skal gjøre, det er sannheten omkring barnas stilling i frelsen. Og jeg tror at det er en ting som hører med, og en søster kom her og sa til meg også, at blir ikke barna med når Jesus kommer, fordi at vi er født i synd. Og det er klart at det sier Bibelen, at vi er født i synd og avla i misgjerning. Men det er stor forskjell på å være født i synd og være født med syndeskyld. Så trengs kanskje en klarere redegjørelse for hvordan barnestilling er i forsoningen. De er ikke uteglemt i det Jesus gjorde på Golgata. Det er ikke slik at de er fullstendig utenom frelsen til den dagen som de blir født på ny, fordi at troens budskap lyder for dem. For ingen kan tro uten at det blir forkynt. Ingen kan høre at det er noen som forkynner. Det er ingen som kan gripe det uten gjennom troens ord. Men er så disse barna fullstendig født inn i fortapelse før de kan gripe det? Det er de selvsagt ikke. Herren har ikke glemt noen. Han sier at de små barna, de hører Guds rige til. I grunnteksten står det enda klarere egentlig. Der står Guds rige består av sådan når Jesus tar et lite barn og setter det mellom dem. Og sier enda til at uten at det blir som dette barn, det kan jo ikke være et fortapt barn. Det må jo være et frelst barn. For han kan ikke si uten at det blir som dette barn, så skal det ingenlunde komme inn i Guds rige. Så det er et frelsesverk som er tilveibrakt i forsoningen også for barna. Priset være Herren. Frelsen, den kommer av troen, og det er det som vi har hørt her. Den rettferdige ved tro skal han leve. La oss aldri misforstå disse begrepene, for det er noe som vi stadig sysler med. Og vi kan ikke alltid klarere, alltid å trekke opp linjene, så av og til kan det lett bli misforstått. Hvis vi ikke har det klart for oss, det er to ting. At frelsen, den kommer av troen, men lønnen, den kommer av troskapen. Det er forskjell på tro og troskap. Det er ikke helt det samme, selv om det kan virke sånn i første øyekast. Men frelsen kommer av troen, og det er en gave. Av nåde er frelst ved tro, og det er en gave, sier Efeserbrevet 2. Det er en Guds gave. Det er ikke av gjerninger. Men troskapen, din og min forvaltning av troen, troskapen, den danner grunnlaget for lønnen. Det er som barn at vi blir født. Fødsel, det kan ikke du og meg gjøre noe fra eller til. Det er en befruktning som skjer uten vår innvirkning. Det har med utvelgelse å gjøre, og har med helt åndelige lover å gjøre som ikke i det hele tatt du kan sette fingrene inn i. Det er bare av nåde at vi er frelst. Det er en utvelgelse, og det er en fødsel. Så som barn er vi født, men som tjenere får vi lønn. Så la oss alltid huske når vi snakker om sånn og sånn. Vi snakker aldri om treldom. Du er født som barn. Men du går over i en tjenerstilling. Det er ikke som barn du får lønn, men det er som tjener du får lønn. Du kan gå inn i Guds rike uten å få noe lønn. Som barn av Gud. Men skal du få lønn, så må du ha tjent ham. Du må ha tjent ham. Du kan gå inn i Guds rike bare på den tro som du har fått som gave. Men skal du få lønn, så må du vise troskap i den tro som Gud har gitt deg. Pris til Gud. La oss ha det klart for oss. Men vi har, det er ikke underlig at Satan vil fjerne oss ifra det bordet som vi har satt ved her. Og som vi sitter ved i møte til møte. Dette bordet hvor det serveres det som vi har hørt om her. Den rettferdige ved tro skal han leve. Djevelen er ikke redd over hodet for ritualer, for religiøse dogmer, religiøse teorier og alt dette her. Det er han ikke redd for. Han vil at ingen kan leve på det. Det er bare mat for følelseslivet, mat for de religiøse følelsene. Levende lys og flotte religiøse malerier og tavler. All slags forskjellige klenninger og prester og ornat og alt dette her. Det er og seremonier. Det er bare for det religiøse kjøttet. Du kan ikke leve lengre enn til graven og knapt nok til det. Men den tro som vi har hørt om her, som er grunnlagt på Guds ord, det er den som bringer deg videre over graven og inn i det evige liv. Og du allerede her får det evige livet. Halleluja. Ikke underlig at djevelen er livredd for den type forkynnelse. Og han sender dem og jager dem inn på disse religiøse gudstjenestene i all slags menigheter. Det er stadig flere som spør om dette, og jeg tenkte litt på, jeg nevnte det jo her. Det er stadig flere som spør om dette med trengselstiden og bortrykkelsene. Det er jo en enorm forvirringsområde på det. Og nå er ikke det noe veldig lett tema egentlig. Kan synes kanskje ikke så lett. Men skal man gå riktig inn i det grunnlige, så er ikke det noe lett tema å behandle.
Hvorvidt Jesus kommer, det er fire teorier om Jesu hjemkomst. Det ene er at han kommer før trengselen. Det andre er at han kommer midt i trengselen. Det tredje er at han kommer etter trengselen. Og det fjerde er at han kommer etter tusenårsriket, før den nye himmel og den nye jorden. Alle fire henter sine begrunnelser i skriften, i hvert fall gjennom enkelte skrifter. Så gjelder det at vi finner ut hva er det bibelske. Og jeg har gitt ut en kassett for noen år siden, og jeg skal ikke touche inn på de tingene som jeg taler om der. Jeg nevner flere bevis for det som jeg fremdeles tror på, at Jesus kommer og henter sin menighet før den syvårige trengselen. Han kommer ikke midt i trengselstiden og ikke på slutten, men han kommer før trengselen. Og jeg tror at det er veldig viktig for oss å ha det klart for oss. Å finne hvile i det. At Guds menighet skal ikke inn i trengselen. Jeg tror at det er en klar tendens til at det blir færre og færre som forkynner det lenger, at Jesus kommer før trengselen. Det henger sammen med at man har fått en feilaktig forståelse av Bibelens to hovedretninger i evangeliet. Budskapet til jødene og budskapet til hedningene. Og det var de tingene som, om det var mulig, at jeg ville prøve å touche litt inn på. Og jeg har jo preket og touchet inn på det. Og når man skal til sånne stevner og ha noen bibeltimer, så begynner man av og til å lure på hva er det egentlig man ikke har prekt om. Det er selvsagt massevis av ting som ikke har prekt om, men hva er det ikke har prekt om av det som jeg kan preke om da? Så det er det det dreier seg. Og når jeg tenker på det, så har man touchet inn på så veldig mange emner. Jeg har talt om Abrahams ett. Og det er en sannhet, og nå er det jo i bok også, det er en sannhet som jeg ikke viker en millimeter fra. Herren har en ett som er Abrahams stjerneett. Men det må ikke forskyve andre sannheter. Og jeg har talt om sannheten om bruden. Jeg har talt om sannheten om de syv forskjellige tidsutholdningene. En nyttårshelg hadde vi også det fremme. Og det jeg gikk ut på kassettet, hadde ikke lyttet til det, så ta deg tid til å høre på det, for det er viktig stoff. De syv tidsutholdningene. Hvor jeg kom inn på mange ting som gjelder også jøder og hedninger i endetiden. Men jeg tror at det vil være feil hvis det ikke presiserte plasseringen av det som Bibelen kaller rike. Guds rike, himmelens rike, rike for Israel. Rike for kynnelsen. Hvis det ikke plasserte det inn i dette her, sikkert vi tror at vi er det eneste som har med Guds rike å gjøre. Det er forskjellige faser i Guds frelsesplan. Og disse tingene er ikke så lett kanskje å bringe frem sånn som vi møter her i formiddag. Fordi at det er sånne ting som man helst burde sette seg ned og ha god tid på. Og kanskje vi skal ta litt bedre tid på det når vi skal ha bibelkurs i februar. Så man kommer mer inn på de forskjellige tingene der. Men det er ikke bare en utvelgelse av bruden. Men det er forskjellige grader av sider ved utvelgelsen. Og jeg sa det her å slå opp. Vi bare leser det. Slå opp i Markus evangelium 13. Jeg bare tar et vers ut her i det 27. Og da skal han sende. Det står i det 26. verset. Og da skal de se menneskesønnen komme i skyen med egen kraft og herlighet. Og da skal han sende ut englene og samle sine utvalgte fra de fire verdenshjørner. Fra jordens ende til himmelens ende. Så her taler han om de utvalgte i to forskjellige faser. Han taler om de utvalgte fra de fire verdenshjørnene, fra jordens ende til himmelens ende. Der er en avdeling av de som er utvalgt, som er i det himmelske. I løpet av trengselstiden, når Jesus kommer tilbake, så kommer han med disse utvalgte som ble med i opprykkelsen. For å møte de utvalgte som står igjen på slutten av trengselstiden, og skal gå med ham inn i tusenårsrikets velsignelse. Det er de utvalgte fra alle fire verdensjord, fra alle jordens land og folk, og fra jødefolket, og så er det de fra himmelen som er utvalgt, priser Gud. Jeg tror at det er i en tid som vi må være klar over, at nesten hver eneste skriftsted som kan feilfortolkes, blir feilfortolket. Og hvis det er en tid som det er religiøse spekulanter ute, så er det i vår tid, med hensyn til hvilken tid som vi lever i. Alle mulige og umulige fortolkninger. Men det gjelder at vi er slik som Paulus sier til Timoteus. At du skal stille frem som en evangelist som ikke har noen ting å skamme seg over i det du rettelig lærer sannhetsord. Det står egentlig grunnteksten i det du på en rett måte porsjonerer skriften. I det du riktig
setter skriften sammen, gir skriftsteder som hører med til andre skriftsteder, og setter de sammen på en slik måte, de danner det fullstendige bibelske bildet. For ellers er jo Bibelen et myriader av forskjellige ting, så hvis du kobler det sammen, så kan du få alle slags konstellasjoner. Vi er klar over at disse Bibelens menn og kvinner som har skrevet ned gjennom et tidsspekter på mange, mange hundre år, det er vel over 1400 års tidsspekter, at det er nedtegnet disse tingene her, som er skrevet, og 66 bøker. Alle disse så, eller ikke alle, men noen så noe, og noen så noe annet. Og når det gjelder oss endetiden, så de fra Moses, og ned igjennom, Zakarias, Mika, Joel, Hoseas, så ting. Men de så ikke alt, men de så forskjellige ting. Og det er hvis vi finner det, den ene så, og setter det ved siden av den andre så, og det den tredje så danner de tilsammen et bilde. Det er derfor blant annet at vi har fire evangelier i skriften. Tre av dem skiller seg ut og kalles synoptiske, for det at de behandler evangeliet på noe annet, og alle fire er forskjellige. Men Matteus, Markus og Lukas skiller seg vesentlig ut fra Johannes. Men alle fire danner, og alle fire på enkelte punkter, så er det bare én som forteller om en tildragelse ved Jesu liv. Andre steder er det to som forteller det, og de kan fortelle det litt forskjellig, men du skjønner at til sammen utgjør det et bilde. Andre steder er det tre evangelier som forteller om samme hendelsen med forskjellige ord, og noen blander enkelte personer inn som ikke andre blander inn, men ingen motsier hverandre, men til sammen så utfyller de hverandre og danner et større og større bilde. Derfor hvis du skal ha hele sannheten om den blodsyke kvinne, som vi hørte om i går, så må du lese alle beretningene, for det står litt mer her enn det står der, og den andre har noe med som den ikke den første har. Og på sånn er det også med det profetiske ord. Derfor sier han at Timoteus, han skal riktig porsjonere ut Guds ord. Sier han at han setter porsjonene sammen, og det danner en enhet. Det er det inget menneske som klarer å gjøre i sin egen tanke. Men det er det som Jesus sier når den hellige ånd kommer. Når den hellige ånd fyller dere, det er jo Jesus selv som kommer. Han som er profet og hos vitnesbyrd, han kommer i ånd. Han sier, da skal de tilkomne ting, de skal bli meddelt oss. Fremtidens hemmeligheter. Ja, pris Gud. Nå er det ikke så farlig med hele bibeltimen for en del. Men det kommer til med et ord som jeg vil si til trøst. Fordi at det er mange som er redd for. Man sitter her og man får bønnebegjær for barn, barnebarn. Og for familie. For de som står nær oss, men spesielt kanskje tenker på, du verden, hvis når Jesus kom i dag, det hadde jo vært herlig, men du verden noe trist. For jeg har jo noen som ikke er frelst. Det er jo soleklart at alle bønnebarn kommer ikke til å bli frelst før Jesus kommer. Da vil han aldri komme, for det blir hele tiden nye 10.000. Hver dag er det nye 10.000 av bønnebarn som glir over i det at de blir ansvarlige for sitt eget liv og trenger å bli frelst. Så det skulle være noe merkelig hvis alle dem plutselig skulle bli frelst. Jeg har ingen holdepunkt i skriften for det. Men kanskje du føler det slik. Jeg sa der og leste om Hanna. Hanna hadde en medhustru. Eller var ikke medhustru? Jeg var jo medhustru Peninna, var ikke det helt? Hanna, de hadde jo en felles mann da. Hanna og Peninna var gift med Elkana. Og hvert år så dro de opp til møtene. Til gudstjenesten, til helligdommen. Og når de kom frem til helligdommen, så sitter Peninna der. Med alle sønnene ved siden av seg. Og Hanna sitter der så ensom. Og alene. Og kanskje noen kan føle det slik. Du kommer. Du tenker, nå har jeg kommet i disse møtene her i Nardus. I år etter år. Jeg kommer alltid alene. Men hun som er der, venninna mi. Hun som jeg sitter ved siden av. Hun har hele rader med barn som er kommet her. Og hun har sine med seg. Jeg vet at bildet er haltende. Men hun sitter der og føler det. Og så er det at hun føler på spotten ifra den andre. Peninna står der, hun hånte Hanna. Forakta henne og talte stygge ord til henne. Jeg tror ingen her gjør det. Det ville vel være veldig lite kristelig. Men kanskje om ikke det blir sagt, så er det en følelse kanskje som djevelen kan sette inn allikevel, som blir som en anklage. Der sitter hun og der sitter han. De har barna med seg, og jeg har ikke barna med. Så selv om ikke de sier noe, så føler du, det må være noe galt med mitt liv. Du lyder stemmer i ånden, om du ikke hører det i verbalt, så hører du stemmer på en måte kommer til det. Det er noe galt med meg. Det må være noe galt med meg. Hun har sine med, han har sine med, men vi har ikke våre med. Det må være noe galt. Og du sitter der og føler det anklagt, sånn som Hanna følte anklagt av Peninna.
Men da er det at, og det står også at da Elkana gikk til gudstjenesten og brakte sitt offer, og så ga han offeret til Peninna og hennes sønner, ga dem hvert sitt kjøttstykke. Men det står at Hanna, hun fikk to kjøttstykker. Så hun følte at, selv om jeg føler at det er noe galt, og jeg har ikke noen av mitt her, jeg kommer ensom alene, så blir jeg velsignet. Priser vi ikke du jo bare at du kjenner seg velsignet likevel? Kjenner at du ikke glemt, du ikke satt til side? Halleluja. Halleluja. Så du skal føle riktig på det, at Herren velsigner deg. Så er det hun sier, og hun gråter, og Elkana spør hvorfor hun er så sorgfull på møtet. Så er det at hun sier at jeg har ingen barn. Kommer alene bestandig på møtene jeg. Så er det at Elkana han sier, men sier han, er ikke jeg mer enn 10 sønner for deg? Jeg tror mens du venter på barna, så la Herren være mer enn 10 sønner for deg. La han få all den oppmerksomheten som alt andre ellers ville få, kanskje. Fry deg i ham, det er det som Elkana sier, at jeg skjønner deg, Hanna, jeg skjønner din sorg. Men kan du ikke glemme sorgen og fryde deg over meg, for jeg er vel mer enn 10 sønner for deg. Har jeg holdt noe tilbake for deg, jeg har velsignet deg dobbelt så mye som de som har alt sammen på det tørre. Amen. Underbart er det. Så fikk hun barnet sitt. Hun fikk det hun ba om. Og en dag så kommer hun, og hun fikk et barn som det var vel verdt å vente på. Hun fikk noe som var vel verdt å kjempe for, som var vel verdt å gråte litt for. Halleluja. Priset være Herren. Og jeg tror på samme måte når det gjelder religiøst menighetslivet. Vi kan se på de som kommer marsjerende i de store flokkene. Det ble talt litt om her i går kveld også, at det var ikke derfor han utvalgte oss, fordi vi var det største av alle folk, men tvert imot fordi det var det minste. Så kommer de marsjerende i de svære flokkene til sine gudshus. Men der ligger en liten ensom sjel og roper og ber til Gud om noe Gud sendte. Og når Samuel kom, så fikk han navnet Samuel, som betyr utbedt. Jeg ville heller ha den ene, å være Hanna med den ene, komme til Guds hus med den ene som var utbedt, enn de andre som er fabrikert på menneskelig kjødelig vis, uten noe bønn og uten noe faste, uten noe gråt, uten noe nød. Jeg er bare kommet som et naturlig produkt av foreningslivet og vervingskampanjer og alt dette her. Jeg er bedre med den ene som kommer som et svar på bønn. Amen. Halleluja. Det er bare det at det som kommer som svar på bønn, det er ikke ditt. Halleluja. Og det ønsker jeg også i dette arbeidet, at om det ikke blir de store massene, det kan vi vel aldri kanskje regne med, men om det ikke blir de store massene, om det ikke blir Peninna og hele benkeradet fulle, så ønsker vi Hanna med det ene som er utbedt. Og vi ønsker vel fra det som er kommet som en frukt av bønn og påkallelse og offer, at det skal gis til Herren, og at Herren skal eie det. De skal ikke formes av vår tanke, men de skal formes av Herren. Barneoppdragelsen, oppveksten skal være i Herrens hus. Det skal innvies på en annen måte. Hanna, hun hadde et helt annet forhold til sønnen sin enn Peninna hadde. Det som er utbedt, fasta, grått, rop til Gud i nød om å få, det får man et annet forhold til. Det skal høre Herren til. Det skal ikke inngå i de vanlige programpostene. Det er Herren som skal bestemme når den skal vitne. Det er Herren som skal bestemme når den skal synge. De andre hører menigheten til, de bestemmer hva de skal gjøre. De hører organisasjonen til, men han hører Herren til. Halleluja. Så mens vi venter og sånn, så la oss fryde oss over et dobbelt kjøttstykke. Et dobbelt stykke, og la oss fryde over oss at Herren han er mer for oss enn 10 sønner. Navnet Jesus betyr mer enn 1000 menighetsmedlemmer. Amen. Sannheten som Herren har vist oss, det betyr mer enn stappfulle kirker. Gjør det? Vi gjør i alle fall det for meg. Halleluja, priset være Jesu navn. Ja da, jeg må si at det som fascinerer meg mest av alt i Bibelen, ja, frelsen, personlig frelsen, men utenom det så er det de store retningslinjene, de store trekker som vi finner gjennom hele skriften, som viser Guds enorme plan med sin menighet, ære være Jesus. Guds store frelsesplan. Det store fugleperspektivet, kan du si, hvor du ser det hele i Guds perspektiv. Og jeg holder på å si at like så mye som kirken far og vil i de små detaljene,
De små detaljene, la meg si, det er de små detaljene med frelse, med dåp, med menighetsliv, med nådegaver, med tjenester, med økonomi og så videre. De små tingene som hører med på det lille planet, like så vel som de farer vil i sin forståelse av skriften på de små enkelstående tingene, så farer de forferdelig vil når det gjelder synet på Guds store utvelgelse og plan. De har ikke sett det. De klarer ikke å se sammenhengen i det. Men Gud skal gi oss nåde, så vi kan se det. Halleluja. Vi snakket her i går om melk for de nyfødte. Det er ikke så mange nyfødte her. Vi må aldri glemme også at vi har nyfødte. Vi må aldri bare gå videre med en klasse liksom, som bare avanserer. Det må være som en skole hvor det er stadig rekruttering inn i første klasse. Så det vil snakke om melk her, og melkeføde, og kanskje akkurat det med Guds utvelgelse, Guds plan og endetiden. Guds behandling av jøder, viser vi hedninger, at det er kanskje ikke akkurat melkemat. Kanskje ikke heller den rette til å bringe det frem. Om du skulle sitte her og ha bare gommene, holdt jeg på å si, det er jo det man ble født med, gommer. Men det går jo an å få mat i seg med bare gommene, som vi hørte. Så kommer melketennene, men de skal jo ikke være evig. Melketennene, de er jo til å skyve inn på forskjellige så lettfordøyelige ting. De varer bare noen år. Så kommer det et annet sett med tenner, som dytter de andre vekk. Så hvis noen skulle felle tenner her i formiddag, så gratulerer. Amen. Vi trenger noen åndelige tannfellinger. Det er bare fint. Hvis du skulle felle et tann, så kan du bare knytte en liten snor og gå hen til døvrien, så forstår vi hva det er som er på ferde. Vi skjønner det. Ja da. Pris jeg Gud. Brukte å legge den på en glass og få noen penger. Jeg skal si du får. Du får uttelling også. Du gjør det. Det lønner seg. Det lønner seg. Og felle tenner. Takk og lov og pris. Kommer det et nytt sett med tenner, så får du visdomstenner. Jeg skal ikke begynne å gå inn på det dentale eller hva det heter, men så kommer det visdomstenner. Du trenger tenner som kan gå gjennom skorpene. Så du slipper å ha en far og mor som hele tiden skal skjære ut skorpene slik at du kan ete. Det går enormt med næring i skorpa, tror jeg. Det fikk jeg i hvert fall høre. Jeg vil absolutt ikke påstå at mor løy for meg. Det er der jeg har fått den voldsomme sangstemmen. Ja da. Det, i hvert fall så er det godt å ha tenner som du kan gå gjennom skorpene med. Og det er godt å ha tenner slik at du ikke begynner å lete etter nøtteknekkeren om det kommer en nøtt. Det kan være at du kommer plutselig her på en nøtt, og så begynner du å lete etter hvor er menighetens nøtteknekker, og han er på jobb. Er ikke det dyrebart at du da har fått skikkelig visdomstenner som kan knekke nøttene? Sett inn i skruestikker her inne, og så på 0,7 så har du tag i næringen. Halleluja. Vi trenger det. Det er to evangelier i skriften. Det er ett til jødene, og det evangeliet som er til jødene, det har et komma i seg. Det har et komma i seg. Og mellom første del av setningen og siste del, mellom første del av verset og siste del, mellom første del av budskapet og siste del av budskapet, ligger evangeliet til hedningene. Utvelgelsen av menigheten ligger der. Og det skjønner vi når vi leser skriften, og vi skal komme inn på det. I denne parentesen, eller i dette komma, der ligger det som Paulus kaller mitt evangelium. Matteus 1 sier at det er begynnelsen på Jesu Kristi evangelium. Og så er det Paulus, han sier mitt evangelium. Han nevner det to steder i skriften. Men det er en sammenblanding som har ført til av jødedom og kristendom, som de prøvde seg på å lave en slags brobygging og sammenfiltring. Hvor man satte sammen porsjoner av skriften på feil måte. Hvor man prøvde å blande loven og nåden og koble omskjærelse og sabbatsfeiring og høytidsholdelse etter jødisk tradisjon sammen med Jesus. Det ble kalt et annet evangelium. Som Paulus sier, den som forkynner det, han er forbannet. Den som forkynner Jesu Kristi evangelium til jødene, han er velsignet. Men han forkynner det i den riktige sammenheng. Og den som forkynner Paulus evangelium, han er velsignet når han forkynner det i den sammenheng og i den tidsfase som det hører hjemme. Men den som prøver å lage en mixing av disse tingene,
og som blander sammen begreper som ikke hører sammen. Han, om det så en engel fra himmelen, han er forbannet. Det er veldig farlig, og det er også farlig å bruke de andre to evangeliene på en feil måte. Jesus, han forkynte, hvis du slår opp i Matteus, i det 4. kapittel, så sier Jesus, så står det om Jesus, at han forkynte i det 23. verset, at han gikk omkring i hele Galilea og lærte folk i deres synagoger, og forkynte evangeliet om riket, og helbredet all sykdom, all skrøpelighet blant folket, og ryktet om ham kom ut over hele Syria, og de førte til ham alle dem som hadde ondt og led av forskjellige slags sykdom og plager, både besatt og månedssyke og verkbrunne, og han helbredet dem. Han helbredet dem. Jesus ville vise for jødene, Jesu forkynnelse, Jesu evangelium, som vi skal komme tilbake til, gikk ut på å vise for jødene at han var Messias. Hans hovedtanke bak sin virksomhet var ikke å vise at han var verdens frelse, men at han var Messias, jødenes frelse. Han ville bevise at han var den som Messias så i det 35. kapittel, for eksempel. Det ble bare bruddstykker vi kan komme inn på. Men i Isaias 35, så står der, si til det rolig hjerte, du kan ta fra det 35 vers. Ørken og det tørre land skal glede seg, den øde mark skal juble og blomstre som en lilje. Den skal blomstre og juble, ja, juble og synge med fryd. Libanons herlighet er gitt en Karmels og Sarons pakt, og de skal se Jehovas herlighet, vår Elohims pakt, vår Guds pakt. Styrk de slappe hendene og gjør de vaklende knær sterke. Si til du urolig hjerte og vær fremodig, frykt ikke. Se, der er eders Gud. Hevnen kommer, Guds gjengjeldelse. Han kommer selv og frelser dere. Midt i denne setningen går det et skille. Midt i denne setningen går det store skille. Han sier, si til du urolig hjerte og vær fremodig, frykt ikke. Se, der er eders Gud. Det var det Johannes gjorde da han pekte ut Jesus. Så kommer menigheten sin. I denne imellom, og så kommer hevnen, Guds gjengjeldelse, han kommer selv og frelser deg. Så er det at Jesus, han vil vise at han er den Messias, den Gud som skal komme til sitt folk. For han sier i det 5. verset, da skal de blindes øyne åpne, og de døves øre opplates. Da skal den lamme springe som en hjort, og den stummes tunge juble, for kilder bryter frem i ørkenen, og bekker i ødemarken. Han taler om nettopp det som skjedde da Jesus kom. Og Jesus gikk omkring for at det skulle oppfylles det som Isaias sier. Han gikk omkring og gjorde vel, og helbreda, og satte mennesker fri, reiste mennesker fra de døde, for å vise at han er dødens beseirer, og han forkynte, han var endog iblant de ville dyr, slik som i tusenårsriket, hvor dyrenes natur skulle temmes, og hvor mennesker ikke skulle frykte. Da han kom og salvet av den hellige ånd ut i ørkenen, etter han er døpt i Jordan, så står det i Bibelen, han var hos de ville dyr. Han hadde makt, og han viste at han hadde den samme makt, da han gikk her nede, som han skal utøve i tusenårsriket. Han kom med tilbudet til jødene. Så er det at Jesus, ved siden av å bevise at han er den Messias som er lovet, og som vi kunne vise gjennom, du sier det, viser skriftstil, bare tog frem etter nå, at han er den lovede Messias. Som Peter sier, du er Messias. Så, og Messias, det var håpet for jødene i første rekke. Ved siden av å bevise at han var Messias som helbreda de syke, så forkynte han for jødene budskap om rike. Og det er her som så mange går feil i dag. Første rekke av de som går feil, har du Jehovas vitner, som reiser rikets sal fra sted til sted, og som forkynner rike. Men som har misforstått at dette riket som Jesus forkynte, det skulle ikke komme før under tusenårsrikets tid. Han tilbød jødene, og det var nødvendig, sier Paulus, at evangeliet først ble forkynt for dem. Det var nødvendig at evangeliet om riket ble forkynt for dem, men de forkastet det, og så går det over til hedningene. Og nå er Guds rike et usynlig rike som er inni oss. Men ingen må tro at det skal fortsette som det er for alltid. Guds rike skal bli synlig, slik som Jesus forkynte til jødene, der de forkastet det. Og i denne mellomperioden på 2000 år kommer hedningen inn, så skal rike opprettes, og Israel får den lovede posisjonen, som vi skal komme inn på, som sagt, om tiden tillater. Jesus, han sier det veldig klart. La oss bare gå til Matteus 15. kapittel.
Jeg vil bare ta disse tingene med her, innledningsvis. Matteus 15. kapittel, så ser han i det 24. verset. Det er når denne serofenikiske, hedenske kvinnen kommer, som er fra landet der ved Tyrus og Sidon. I det 21. verset så var Jesus dratt utenlands, og han oppholdt seg i landet ved Tyrus og Sidon. Og der kom en kananittisk kvinne fra de landemerkene og ropte, Herre du Davids sønn, miskunn deg over meg. Miskunn deg over meg, min datter plages ille enn ånden. Men han svarte henne ikke et ord, og disiplene ville han skulle skille seg av med henne. Men han svarte i det 24. verset, Jesus svarte og sa, jeg er ikke utsendt til andre enn de fortapte får av Israels hus. Jesus markerer her at min tjeneste for den uværende er ikke for hedningene, men min tjeneste er utelukkende rettet på en sektor. Det er budskapet om Guds rike til Israel. Det skal stå at Jesus gikk omkring i landene og bygdene og forkynte dem evangeliet om rike. Og i forbindelse med rike så utførte han helbredelsene. Vi må ikke forledes til å tro, venner. Jeg har lyst til, hvis noen er uenige med meg, så si endelig ifra og kom med det som er bedre. Men dere må endelig ikke forledes til å tro at psykisk helbredelse egentlig er et budskap om rike i vår tid. Egentlig har vi rike til å gjøre i vår tid. Budskap om helbredelse er knyttet til Jesu forsoning på Golgata. Amen. Når vi forkynner psykisk helbredelse, så er det knyttet til at Jesu legeme ble brutt på Golgata. Men når Jesus helbredet, så var det ikke knyttet til at hans legeme var brutt på Golgata, var det det? Hans legeme var ikke brutt på Golgata. Han helbredte syke fordi han var Guds messias. Fordi han var jødenes messias som var kommet dem, så viste han det ved å helbrede syke. Vi må i vår tid ikke misforstå disse tingene. La meg si det slik at psykisk helbredelse er ikke hovedbeviset i dag på at Guds herlighet er i Guds menighet. Det er noen som nesten har gjort det til det samme som det var budskapet for Israel, at de psykisk helbredelse, lammesprang, den stummes tunge skulle juble og døde skulle stoppe, at det er hovedbudskapet. Hovedbudskapet i dag, bevis i dag som jeg har vært inne på mange ganger. Det største beviset, det er ikke at en eller annen får strekt ut et kort bein, eller en eller annen får rettet opp en skjev rygg, eller noe slik noe. Men det største beviset i dag er at mennesker blir født på ny. For Jesus sier at andre tegn skal ikke gis enn Jonas tegnet. Og er Jonas tegnet? Jonas tegnet, det er det nye fødselstegnet. At du dør, du kastes i sjøen, du begraves, du står opp igjen. Det er det som er Jonas tegnet. At liksom menneskesønn var tre dager og tre netter i jordens jøde, som Jonas var det, så skal menneskesønn være det. Og vi efterfølger ham og går gjennom det inn i det nye livet og inn i tjenesten i Guds ledelse. Det er tegnet. Vi må ikke forskyve betydningen av tegnene. Det er det som skjer parallelt med det, så er det en forskyvning av hele budskapet i vår tid. Jeg har vært inne på de andre sporadiske andre sammenhenger, hvordan den karismatiske forkynnelsen går mer og mer ut på at de tilegner seg de løftene som gjelder Israel. Som om vi har ikke bruk for Paulus forkynnelse, vi har ikke bruk for de tingene, vi har ikke bruk for det nytestamentlige menighetslivsmønster, men vi må tenke globalt i et rike, og vi er ansatt som regenter og skal styre i denne verden, og i den forbindelse så knytter de til seg de løftene som gjelder rike, og ikke de ting som gjelder menigheten. Det er en veldig alvorlig tendens i vår tid. Og hvis ikke vi er klar over det, så kan vi ikke se hvor alvorlig skjevt utviklingen er i den religiøse verden. Det er ganske uhyggelig. Ganske uhyggelig. Men Jesus sier at han er ikke utsendt til andre de fortapte får av Israels huset. La meg ta med en annen ting i Matteus, det 10. kapittel, så sier Jesus da han sender ut sine disipler. Vi vet jo godt siden at Jesus sendte dem ut med en annet oppdrag. Men her står det at han kalte dem alle de 12, ga dem makt over urene ånder, til å drive dem ut og til å helbrede all sykdom og all skrøpelighet. Det var deres oppdrag, det var urene ånder skulle kastes ut. Det var makt over sykdommer, de skulle gå ut og forkynne riket. Gå ut, sier han, og forkynne at himmelens rike er kommet der. Helbred de syke, sier han på et annet sted. Rens de spedalske. Forkynn himmelens rike. Og i den forbindelse som rike skulle forkynnes, så sier han i det 5. verset i Matteus 10, disse 12 sendte Jesus ut og ba dem, gå ikke
ikke ut på veien til hedningene, og gå ikke inn i noen av samaritanernes byer, men gå heller til de fortapte får av Israels hus. Kan du se? At det var en fase hvor budskapet og evangeliet var evangeliet om riket til jødene. Først senere så fikk disiplene oppdrag om gå ut i all verden og forkynne evangeliet. Her sier han tvertimot, gå ikke ut i all verden, men hold dere inn forbi landegrensene. Gå ikke engang til naboprovinsene, til samaritanene, men gå bare til de fortapte får av Israels hus. Vi husker første gang denne barrieren ble brutt. Eller kan jeg si, la meg si første gang. Første gang han gikk til hedningen, til rene hedninger. Samaritanene var jo en slags kryssning. Men da han gikk til rene hedninger, i Apostlenes gjerninger 10. kapittel, da Peter første gang dukket opp i et hedninghjem i Cornelius' hus, og kommer tilbake til hovedkvarteret i Jerusalem, og forteller at hedninger har tatt imot troen og omvendt seg til Gud, og blitt frelst og døpt i ånden. Da undret de seg forferdelig, og ristet veldig mye på huet, og klødde seg i huet og lurte på hva i verden er det nå som er skjedd. De hadde en hel langt menighetsmøte, hvorvidt de kunne akseptere at en italiener var blitt med i menigheten. For hittil var de fullstendig fokusert på budskapet om riket for Israel. Og jeg tror, venner, at dersom ikke vi leser det nye testamentet med tanken på disse to fasene, så vil vi bruke mange skriftsteder fullstendig feil. Fullstendig feil og misforstå store deler av Guds plan gjennom tidsalderen. For mye av det som Jesus forkynte for jødene, det gjaldt ikke bare jødene i den tid hvor han levde, men det gjaldt jødene i tusenriket, da de skulle ta imot det budskap som han forkynte. Dog ikke alle. Derfor finner du alle disse lignelsene i Markus 17, for eksempel, om himmelens rike, alt dette her. Men nå kommer det. Så er spørsmålet, skal menigheten borttrykkes? Før eller midt i eller etter trengselstiden? Etter tusenårsriket, det er ikke nesten bryverd å komme inn på en gang. Men det er for Israels folk avsatt et tidsrom. Et tidsrom på 70 uker. Det er en regel som jeg har vært inne på før. Som jeg bare vil nevne her. Og den regelen kan vi huske. Det er at når Gud steller aldri med jøder og hedninger samtidig. Det er først for jøder, og så for grekere. Står det? Det står ikke først for jøder, og så for både jøder og grekere. Men det er først for jøder, og så for grekere. Det er når det gjelder de tidsutholdningene. Når det gjelder Guds menighet. Så er det bare et delvis dekke som er kommet over jødene, står det. Så det er også de av jødene i vår tid, som får se Jesu forsoningsverk, og som hører med til de utvalgte til menigheten. Vet du hvorfor? For der er i Guds menighet mennesker fra alle etter, stammer og tunger. Alle etniske grupperinger stammer. Det er bare ett folk i verden som er stammefolk. Og det er ikke indianerne, men det er jødene. Amen. De er fra alle stammer. De tolvstammige folket. De kalles ofte det i Bibelen. Stammefolket. Pris være Herren. Så det var den regelen jeg tenkte på. At når Gud skal velsigne mennesker, så velsigner han alltid jødene direkte. Men han velsigner aldri hedningene direkte. Han velsigner alltid hedningene igjennom jødene. Man kan trekke andre paralleller. Men bare tenk på det, det er sannhet. Jeg sier ikke at han ikke velsigner deg direkte. Men den velsignelse du har, den har du fått gjennom jødene. Hva fortrinn har da jøden, står det? Meget i mange måter, først og fremst dette, at Guds ord ble den betrodd. Og derfor når du har Guds ord, så er det kommet til deg gjennom jødiske vittner. All din velsignelse må gå gjennom Guds ord. Det Guds ord har du fått gjennom jødiske vittner. Han velsigner alltid jødene direkte, men alltid hedningene igjennom den Guds åpenbarelse som kom gjennom jødene. Sånn? Derfor så sier Paulus i de ord som vi liker så godt å sitere, for det er et sterkt ord om Jesu Gudom. Der står, han som Kristus er kommet fra, efter kjødet. Ikke sant? Jødene som Kristus er kommet fra, etter kjødet. Han som er Gud over allting, velsignet i all evighet. Men? Så nummer en, når Gud skal velsigne, velsigner han alltid jødene direkte. Han velsigner aldri jødene gjennom hedningefolket, men jødene direkte, og hedningene gjennom jødene. Men vice versa, når Gud skal forbanne, så forbanner han alltid hedningene direkte.
men skal han forbanne og la sin svøpe gå over jødene, så skjer det alltid gjennom hedningene. Han velsigner jødene direkte, og hedningene gjennom jødene. Han forbanner hedningene direkte, og jødene gjennom hedningene. Den regelen, hvis du husker den når vi leser Guds ord, så vil mange ting falle på plass. Mange ting faller på plass. Det er en regel. Pris være Herren. Du kan nesten si det samme når det gjelder utvelges i Guds menighet. Han satte i menigheten tjenere. Jeg var inne på det her med ansvar og velsignelse og lønnen fra en Herrens tjener. Når Herren velsigner sine tjenere, for han står, han satte i menigheten forskjellige tjenere for at Guds menighet skulle bli oppbygget, står det ikke det? For at Guds menighet skulle bli oppbygget. Jeg kan nesten si det på samme måte, at når Gud skal velsigne, så velsigner han sin tjener. Og det kan du være. Det kan jeg være. Han velsigner sin tjener og menigheten igjennom sine tjenere. Når Gud skal tukte, og tukter han tjeneren gjennom menigheten, tror jeg. Men i hvert fall, han gjør det med jødene. Amen. Det er avsatt en tid for jødene. Og vi skal lese bare i Daniel 9. kapittel. Og vi kan lese 24. og til og med 27. vers. Det er jo veldig kjent sånn sett. 70 uker. Herren taler alltid om 7 når det gjelder sitt folk. Det er bemerkelsesverdig og mye 7 der. Er det merkverdig ting som har med Guds frelsesplan å gjøre? 7. Og 10 ganger 7. Og så videre her. Men jeg skal ikke komme inn på denne tallsymbolikken. Men Herren helliget den 7. dag. Herren helliget hvert 7. år. Herren helliget 7 ganger 7 er 49, ikke sant? Og det 50. år var et sabbatsår. Herren helliget på den måten. Hvis vi leser om 7, 7, 7 hele tiden. Da Elias sendte sin tjener ut for å se etter regn, så var det den 7. gangen regnet kom. Han sendte den ut 6 ganger, og som ikke var noen ting, så kom regnet. Sånn er det hele tiden. 7, 7, 7. Og her er det at 70 uker er tilmålt ditt folk. Og din hellige stad til å innelukke frafallet, og til å forsegle synder, og til å dekke over misgjerning, og til å føre frem en evig rettferdighet, og til å besegle syn og profet, og til å salve et aller helligste. Alt det har jeg talt om på andre kassetter. Og du skal vite og forstå, fra den tid ordet utgår om å gjenreise og ombygge Jerusalem, inntil en salvet, en fyrste står frem, skal det gå 7 uker og 62 uker, altså 69 uker. Det skal gjensettes i stand og oppbygges med gater og vollgraver, men under tidens trengsel. Og etter de 62 uker, pluss de 7 da, det er jo de andre ene foran her, de 69. Han sier 7 uker og 62. Og etter de 62, hvor det går 7 foran, altså etter de 69, skal den salvede utryddes og innteta. Og staden og helligdommen, staden, det er Jerusalem, og helligdommen, det er tempelet, skal en kommende fyrste, det er antikrist, en kommende fyrstes folk, det er romerriket. Derfor må antikrist komme ut fra romerriket. For Bibelen sier at denne kommende fyrstes folk skal ødelegge tempelet. Og hvem var det som ødela tempelet? Det var Titus, ikke sant? I år 70 etter Kristus så kom romerne og ødela tempelet. Og der står at dette folket er den kommende fyrstes folk. Og den kommende fyrste, det er antikrist. Han skal ødelegge, ikke bare tempelet, men han skal ødelegge hele folket. Prøv på det. Og så er det står, og enden på det oversvømmelse, og inntil enden er det krig, og ødeleggelse er fast besluttet. Ødeleggelse er fast besluttet, det skjer i år 70 etter Kristus. Enden på det er oversvømmelse, og inntil enden er det krig og ødeleggelse, det er fast besluttet. Og så sier han, og imellom den 69. og 70. uke for Israel er det 2000 år, som er menighetens tid. Men nå kommer den siste uken, for så sier han i det 7. vers, og en uke skal gjøre pakten fast for de mange. Det er jødefolket, det er jødefolkets pakt, som skal den siste uken skal vies til. Det er paktsfolket, og det er den pakt som da skal gjøres fast for de mange. Og i midten av uken skal slakteoffer og matoffer opphøre, og på vedderstyggelighetens vinger skal ødeleggeren komme. Det inntil til inntil gjør så fast besluttet straffedom strømmer ned over den som ødelegges. Det er den 70. årsuke for Israel, som er de 7 år. En uke er 7 dager, og en årsuke er 7 år. Det er den 70. år. Den består av 7 år, og disse 7 årene, det er trengselstiden. Denne trengselstiden er delt opp i 2 faser. Den første 3,5 år, og den siste 3,5 år, som er den store trengselen.
Den store trengsel, den ble omtalt flere forskjellige steder i Daniel, og vi kan ta det 7. kapittel for eksempel, og det 25. verset. Der kaller han denne tiden, som antikrist skal kjøre ut den store trengsel fra det øyeblikk jødene forkaster ham, etter å ha inngått pakt med ham, så sier han der i Daniel 7, han skal tale ord mot den høyeste. Du vet, der står at han skal sette seg inn i Guds tempel og gi seg selv ut for å være Gud, sier Paulus Tessalonikerbrevet. Han skal tale ord mot den høyeste, og undertrykke den høyestes hellige. Og han skal tenke på å forandre hellige tider og lover. Og det vi leste i Daniel, at fra midten av uken skal matoffer og slaktoffer opphøre. Han skal forandre hellige tider og lov. Det skal gis i hans hånd i en tid, tider og en halvtid. En tid er ett år, tider er to år, en halvtid er et halvt år. En tid, ett år, tider, to år, da har du tre år, og en halvtid, tre og et halvt år. Vi finner det samme for eksempel i Daniel, det 12. kapittel, og i det 7. vers. Og jeg hørte hva den mann som var kledd i linklær, og som stod over elvens vann, han løftet sin hånd og sin venstre hånd mot himmelen, og svor ved ham som lever i vindelig, en tid, tid og en halvtid, og når det hellige folks makt er fullstendig knust, skal alle disse ting fullbyrdes. Vi finner akkurat det samme hvis du går, ikke til Daniel 12, men til neste åpenbarelsesbok som er Johannes Åpenbaring 12. kapittel. Der sier han i det 14. verset, og den store ørns to vinger ble gitt til kvinnen for at hun skulle flyve ut i ørkenen til sitt sted, hvor hun får sin føde en tid, tider og en halv tid, borte fra slangens åsyn. Det verset skal vi ha i erindring. At Herren skal sørge for den del av sitt folk som skal gjennomgå den store trengsel, den del skal han sørge for på en helt mirakuløs måte. Og jeg taler om det i kassettserien om Johannes Åpenbaring, at han skal sørge for dem i tider, en tid, tider, en halvtid, tre og et halvt år. Den samme epoken i Bibelen. Og da kan du for eksempel ta, i Åpenbaringen, bare ta for kortens skyld, det 13. kapittel, og du kan ta det i det 5. verset. Og det ble gitt det, altså dagen, en munn, som talte store og spottende ord, og det ble gitt det makt til å holde på i 42 måneder. 42 måneder, det er det samme som 3 og et halvt år. Men det står i 11 vers 3, ligger etter vers 42 måneder, og jeg vil gi mine to vittner at de skal være profeter i 1260 dager. 1260 er det samme som 42 måneder, det er det samme som 3 og et halvt år. Vi finner akkurat det samme uttrykket i det 12. kapittel og 6. vers. Og kvinnen flydde ut i ørkenen, som var gjort et sted i stand for henne av Gud, for at de der skulle gi henne hennes føde i 1260 dager. I det 12. kapittel og 12. vers så finner vi et fjerde uttrykk. Nå har vi altså tre uttrykk. Vi har tre og et halvt år, som er ti tider og en halvtid. Vi har 42 måneder, som det andre uttrykk. Vi har 1260 dager som det tredje uttrykk, og på det fjerde uttrykk for den samme periode finner vi det 12. kapittel og 12. verset, at fryd er der i himmelen, der som bor der i dem, ved jorden og havet, for djevelen er faret ned til dere i stor vrede, for han vet at han har bare en liten tid. Denne lille tiden, den er 3,5 år, den er 42 måneder, den er 1260 dager. Det er det som kalles den store trengsel, og det er midt i den 70. årsuke for Israel. Men mellom den 69. og den 70. årsuke for Israel, så går det ca. 2000 år. Og dette skille, som jeg sa i sted, det kommer tydelig frem i skriften. Og Jesus bringer det inn, selvsagt visste han det. Når han forkynner rike for Israel, så vet han at de ikke kommer til å ta imot det. Og han vet at det er kun halvparten av dette som gjelder, som de kommer til å få oppleve. Altså bare en liten forsmak på det, ved at de så lamme og blinde som ble helbredet av døde som stod opp, og de så han vandre fritt iblant ville dyr og så videre, men han visste at de kommer til å forkaste det. Han sier der i Jesajas 61, og dette ordet siterer jo Jesus, men han stopper klokelig midt i profesien, og han vet at efter denne første delen av profesien kommer hedningene sin. Han sier, Herrens Israels Guds ånd er over meg, fordi Herren har salvet meg til å forkynne et godt budskap for de sakmodige. Herrens Israels Guds ånd er over meg. Det er også et fint ord, ikke sant? Det står jo nemlig i Lukas at den hellige ånd kom over ham. Den hellige ånd kom over ham i en dueskikkelse. Her sier han at Herrens Israels Guds ånd er over meg. Og det er den hellige ånd, for det sier jo Bibelen at den hellige ånd kom over ham. Det er det jeg setter. Fordi Herren har salvet meg til å forkynne et godt budskap for de sakmodige. Han har sendt meg. Dette står Jesus og leser opp i synagogen i Nazaret.
Ikke sant? I Lukas 4:18. Så nå leser du og bretter frem bokrullen til han kommer til dette skriftstedet. For å forkynne et godt budskap for de saktmodige. Han har sendt meg til å forbinde dem som har et sønderbrutt hjerte, til å utrope frihet for de fangne, løsnads for de bundne, til å utrope et nådens år fra Herren. Så undrer de seg. For med en gang han har lest det, så klapper han igjen bokrullen. Det var jo ikke en bok da, men en bokrull. Plutselig begynner han å sveive den tilbake. Amen. Ja, men gode tid, skal han ikke lese ferdig setningen en gang. Han visste det, at mellom dette og i dette og ligger det 2000 år før en hevnens dag fra vår Gud kommer. Til å trøste alle de sørgende, til å gi de sørgende Sion hodepryd i stedet for aske, et tusenårsriges velsignelser, rike for Israel, det er sånn. Hvis det hadde gjeldt Israel i den tiden, så hadde ikke Jesus lukket bokrullen, men han lukker bokrullen, for han vet at dette er skjult for deres øyne. De kommer ikke til å ta imot meg. De får tilbudet, men de får kaste meg. Derfor lukker han bokrullen, og alle ser ut som noen spørsmålstegn, og ser på ham, så ser han, i dag er dette oppfylt. Er det ikke det han sier? I dag er dette oppfylt. Han sier, han kunne ikke lese alt og si, i dag er dette oppfylt. For Jesus visste at i dag er første delen oppfylt. Og så kommer 2000 år med ord til hedningene. Som Paulus kaller mitt evangelium. Sånn. Og så er det at han sier at neste avdeling, Esaias går jo videre. Og så kommer Esaias med neste avdeling. Så sier han, en hevnens dag for vår Gud til å trøste alle sørgene. Så kommer disse versene som vi tar i våre møter og sier, nå har vi fått hodepryd i stedet for asken, nå har vi fått gledens terre vinter i stedet for vannsmekken under, alt som vi selvsagt kan ta. Men vi må ikke glemme når vi bruker disse, at vi lever på et forskudd av de velsignelser som skal komme over hele jordriket. Vi lever på et forskudd av det. Den egentlige oppfyllelse er ikke for oss. Vi bare lever på forskudd. Vi lever bare enda i sildig regn, eller tidlig regn. Men så kommer den store oppfyllelse. Da både høstregn og vårregn skal falle i samme måned. Da det store utgydelsen av Guds ånd kommer over alt kjød. Det er ikke det som karismatikerne sier som skjer i dag. Det er bare noe tull. Det er en total misforståelse av Bibelens profetiske fremdriftsplan. Det er ikke Guds ånd som utgjøres over alt kjød i dag. Det blir i tusenårsriket. Det blir i tusenårsriket. I dag er det bare en her og to der. Og så kunne da Jesus heller si, dere står alltid den hellige ånd imot. Hvis den hellige ånd var utgitt over alt kjød. Den var ikke utgitt over alt kjød. Men salige er de øyne som ser det dere ser. Han sa, jeg skal lukke deres øyne, så jeg kline til deres øyne. De skal se oss og ikke se, eller høre og høre og ikke forstå. Er det folk som den hellige ånd er utgitt over? Nei. Var den hellige ånd utgitt over alt kjød på pinsedag? Var den utgitt over de som står og pisker disse tungetallene apostlene til blod? Var den utgitt over den også? Nei, langt ifra. Men der kommer en dag, der hele verden skal fylles med kunnskap om Guds herlighet som havet, som dekker havets bånd, som vannet dekker havets bånd, så skal hele jorden fylles med kunnskap om Guds herlighet. Amen. Til å gi de sørgende Sion, hodepryd i stedet for aske, gledens olje i stedet for en sorg, lovprisens kledebånd i stedet for en vannsmektende ånd, og de skal kalles rettferdighetens terbint og Herrens plantning til hans ære, og de skal bygge opp igjen det som ble ødelagt i eldgammel tid. Gjenreise det som har ligget døde fra de første slekter. Og de skal fornye ødelagte byer, det som har ligget døde fra slekt til slekt. Så sier han i det sjette verset. Og så sier han, og fremmede skal stå og vokte deres jorde. Det er hedningene som skal bli tjenere for Israel. Og utlendinger skal være eders akerdyrker og vingårdsmenn. Men dere skal kalles Herrens prester. Vår Guds tjenere skal de kalle dere. Folkenes gods skal dere ete. Og deres herlighet skal gå over til eder. Disse velsignelsene, de har ikke Israel opplevd i dag. Men de skal de oppleve når den andre del av rikets forkynnelse skal nå dem i tusenårsriket, og når Jesus kommer tilbake for sitt folk. Ære være Jesus. Du kan for eksempel ta i Hoseas 5:15. Det er Jesus som taler. Og la oss glemme denne feile kapittelindelingen som teologene misforstått har satt inn her. Jeg vil gå min vei. Jeg vil vende tilbake til mitt sted. Hvem er det som vil gå sin vei? Det er Jesus som går tilbake til himmelen. Ja. Jeg vil gå min vei. Jeg vil vende tilbake til mitt sted. Inntil, og her er det gått 2000 år, inntil de erkjenner seg skyldig. De skal se opp til ham som de gjennomstunget. Det er slag ved Hamageddon. Det er gått 2000 år for han gikk sin vei og lot dem være. Og han sier, Guds rike, sier Jesus, skal tas fra dere og gis til et folk som bærer deres frukter.
Her er det å si, jeg vil gå min vei, jeg vil vende tilbake til mitt sted, inntil de, jødene, erkjenner seg skyldig og søker mitt åsyn, i sin trengsel skal de lete til meg. Det er jo nettopp det samme som Zakarias beskriver. Så, sier han, kom, sier de, la oss vende om til Herren, for det er han som har sønderrevet. Men han vil også lege oss. Han slo, men han vil også forbinde oss. Han kommer, amen, kommer det til, legg meg til. Han vil gjøre oss levende etter 2 dager. Ikke 2 dager. De 2000 år som Israel har vært forkastet og begravet i folkegraven rundt omkring i verden. I de 2000 år som jødene har vært foraktet og forkastet. Han sier jeg skal begrave dem blant folkene. I de 2000 år som de døde bein har lagt i dalen. Inntil ropet lyder og dødningebeina ramler sammen og skramler sammen og blir til en herr som reiser seg. I 2000 år, han sier i 2 dager. Han vil gjøre oss levende efter 2 dager. Og på den tredje dag vil han oppreise oss og vi skal leve for hans åsyn. Hvilken tredje dag er det? Det er tusenårsriget. Det er det tredje. Det er den tredje dagen. De 2 dagene er menighetens 2000 år. Den tredje dagen er tusenårsriget. Hvor jødene skal ta riket i eie. Så la oss lære å kjenne Herren, la oss med iver søke å lære ham å kjenne. Hans oppgang er så vidt som morgenrønn, han kommer til oss som regnet, som et våren, som veter jorden. Det er løfter som gjelder til Israel, men du ser tydelig at de er delt i 2. Jeg vil gå min vei. Jeg vil vende tilbake til mitt sted. 2000 år går. Så vil jeg komme når de erkjenner seg skyldig, når de vil søke meg. Og erkjenne mitt i trengselen, og lete etter meg. Amen. La oss ta for eksempel Zakarias i det 9. kapittel. Det er kanskje litt hyggelig og selvsagt å høre oss, som vi har hørt disse dagen, om det vi eier oss selv og det vi har nå. Og det er jo det vi lever i. Vi må... Men det er nødvendig for oss kanskje også for å bevare seg det vi har nå. At vi vet hvilken tid vi lever, og vi vet hvilken maltraktering som skjer i vår tid av profesiene. Jeg skulle bare ønske at vi hadde hatt mange dager, for nå kjenner jeg at det er spor her som jeg skulle ønske vi kunne gå videre på. Men i Zakarias 9. kapittel, og la oss ta 9. og 10. verset. Fry deg stol i Sions datter. Rop høyt, Jerusalems datter. Se, din konge kommer til deg. Rettferdig er han og full av frelse. Fattig og ridende på et asen, på asen dyrets unge fåle. Det står henvist til Matteus og Johannes, for det at Jesus kommer ridende i Jerusalem. Fattig. Men der kommer en dag da han ikke er fattig. Der kommer en dag. Og, sier han. Men mellom det 9. og 10. verset er det 2000 år. Som profeten ikke var satt til å tale om. Han profeterte for Israel. Det var Herrens vittne til Israel. Og han sier, å, jeg vil utrydde vognene i Efraim og hestene i Jerusalem. Og alle krigsbuer skal utryddes. Og han skal tale fred til hedningene. Og hans herredømme skal nå fra hav til hav. Og fra elven til jordens ender. Hæ? Var det noe Jesus gjorde når han regnet i Jerusalem? Alldeles ikke. Den første delen ble oppfylt da Jesus kom og forkynte rike for Israel. Men de forkastet det, og mellom det 9. og 10. verset går det 2000 lange smertefulle år for jødefolket, men en velsignelsesrik tid for oss. Der går den tunge tid, der ei øks fra himmelen hugger av de naturlige greinene på vintre. Hugger det av, og de blir liggende der og visne, og til syne lar den dø for alltid. Og i mellomtiden så tas der kvister ut av det vilje oldetreet og plantes inn og podes inn, og vi får del med Israel i deres rot og fedme. Det er hedningene som i 2000 år har stått der som det fruktbærende greinene. Men en dag så skal jødefolket inn i tre igjen. Skal samle 2 til 1, det skal være 1 jord og 1 hyrde. Alle skal drikke samme saften. Halleluja. Det er det som er det vidunderlige. Prist være Jesus. Det er... Det er skriftsted som forvirrer mange. La meg ta 2. Thessalonikerbrev 2. Det er en Herrens dag som omtales for Israel. Det er ikke bare for Israel, men det er også for de fallende hedningnasjonene. Man kan også si det for bruden. Men det er en helt annen betydning. Og når tiden en gang tillater, så skal vi komme inn på forskjellen på det. Men vi må ikke tro at Herrens dag, som det er profetert om her, gjelder Jesu gjenkomstdag for sin menighet. Derfor er dette ordet til forvirrelse for mange. I Thessalonikerbrev 2. kapittel, og det er mange av de som tror at vi skal... At vi skal rykkes vekk i trengselstiden eller etter trengselstiden som bruker de ordet.
Jeg står i 2. Tessalonika 2. Vi ber dere, brødre, vedkommende vår Herre Jesu Kristi komme, og vår samling med ham, at dere ikke så snart må la dere drive fra vett og sans, eller la dere skremme, hverken ved noen ånd, eller ved noen tale, eller ved noen brev. Liksom det skulle være for oss. Som om Herrens dag stod for døren. La ingen dåre dere på noen måte, for først må frafallet komme, og syndens menneske åpenbares, fortapelsens sønn, han som står imot, opphøres over alt som kalles Gud eller helligdom, så han setter seg i Guds tempel og gir seg selv ut for å være Gud. Minnes dere ikke at jeg sa dere dette da jeg var hos dere? Og nå vet dere hva som holder igjen, så han først kan åpenbares i sin tid, for lovløshetens hemmelighet er alt virksom bare, at den som nå holder igjen ryddes av veien, og da skal den lovløse åpenbares, han som den Herre Jesus skal fortære med sin munns ånde, og gjøre til intet ved åpenbarelsen av sitt komme. Og hans komme skjer etter Satans kraftige virksomhet, med all løgnens makt og tegn under, og med all urettferdig forførelse for den som går fortapt, fordi de ikke tok imot kjærlighet til sannheten, så de kunne bli frelst, og derfor sender Gud dem en kraftig ildfarelse, så de tror løgnen, for at alle de skal bli dømt, som ikke har trodd på sannheten, men at velbehag i urettferdigheten. Men vi er skyldige, sier han, til å takke Gud for alltid for dere, brødre, dere som er elsket av Herren, fordi Gud fra først av tok dere ut til frelse ved helliggjørelse av ånden og tro på sannheten. Han som også kalte dere vårt evangelium, for at dere skal vinne vår Herre Jesu Kristi herlighet. Han taler her om mange forskjellige hemmeligheter. Han taler til en tessalonikermenighet som er forvirret av litteratur. Vi kan nesten skrive til menigheten i vår tid som er blitt forvirret av litteratur. Trykksager og brev, for å si. Han skriver at der må ikke gå fullstendig amok og gå fra vett og sans. Må ikke glemme alt som har med vett og sans. Må jo ned på bakken igjen. Han prøver å dra dem ned på bakken. De har lest noen bøker fra Amerika. Han sier, du må ikke tro om disse bøkene at de er signert av Paulus. Det er ingenting med vår forkynnelse å gjøre den litteraturen dere har lest. Ikke det han sier? Litt omskrevet. Han sier, i det andre verset, hverken ved noen ånd, eller ved noen tale, eller ved noe brev, liksom du skulle være for oss. Den ånden som er i disse brevene er ikke vår ånd. Pennestrøk er ikke vår pels. Meningen og teorien er ikke våre teorier. Det er ikke for oss. Det er andre skribenter, andre forlag, som har gitt ut dette. Så han får dem ned på jorda igjen, for de skal skjønne sammenhengen i det. Derfor ser han i det 5. verset, når han har fått dem ned på jorda igjen, så sier han, derfor bør det stå støtt. Og hold fast. Men det han sier, det er at vi bedre brødre, i første vers, vedkommende vår Herre Jesu Kristi, komme, og vår samling, vi som er kalt, i det 14. verset, til å vinne vår Herre Jesu Kristi herlig, vi som er tatt ut i det 13. verset, til å frelse ved helliggjørelse ånden og tro på sannhet, vi, sier han, vår samling med ham, med vår Herre Jesu Kristi komme, og vår samling med ham, at dere ikke må fastsette det til feil tidspunkt. At han ikke må forledes gjennom denne villfarne litteraturen til å feilplassere det i profetisk tid. Det er det han sier. For han sier, la ingen dåre dere, for først, han sier, som om Herrens dag stod for døren. Herrens dag, det er dagen, og det har jeg bevist i den andre kassetten som jeg taler om trengselstiden når Jesus kommer. Herrens dag, det er den dagen da han kommer ned på Armageddon. Ikke sant? Det er ikke Jesus Kristi kommet for sin menighet, men det er Armageddon-dagen. Og før Herrens dag kommer, den store og forferdelige, før Herrens dag kommer, med dom over nasjonene, og med frelse til de utvalgte Israel som skal se opp til ham som de gjennomstunget, og også med tildeling av oppgavene til sin brud som der kommer sammen med ham. På den måten ble det også en Herrens dag for hans menighet, som kommer med ham på hvite hester, som vi skal komme tilbake til. Og hvor vi er tildelt oppgaver, brudens og menighetens oppgaver, er ikke i første rekke i de 7 årene i himmelen. Jeg tror de 7 årene sammen med ham i himmelen. Vi snakker om bryllupet, ja vel. Men du skal ikke sitte i et bryllup i 7 år. Men jeg tror at en av de tingene som kommer til å foregå i himmelen, før vi kommer ned igjen her, for det er her nede at våre oppgaver blir å styre og regjere med ham og være konger og prester. Prest i den forstand betyr ikke at vi skal stå og holde møter. Men prest, det betyr at vi er mellom menner, mellom Gud og folket. Vi har en plass, slik at det folket som skal søke Gud, må via oss. Vi er mellom menner, vi mottar beskjed, og vi styrer på hans vegne. Og vi bringer folkenes problemer inn for ham. Vi er formidlere, vi er Guds prester, konger og prester. Men før vi kan ha den oppgaven, kan du gå ut og være konge i dag over Russland,
eller Romania. Hva vil du gjøre? Før vi kan overta det, rett etter hele verden ligger som en rykende ruine. Etter slag ved Hammageddon og all mulig djevelenser og Satan og Antikrist herjinger i 3,5 forferdelige år og i 7 år til sammen. Jeg tror tiden som du og meg skal være sammen med ham, i det himmelske 7 år, vil være noenlunde lik det som Jesus brukte på sine disipler. Kanskje skal vi feire 3,5 års bryllup i himmelen. Og så de andre 3,5 årene får vi samme undervisningstid som Jesus underviste sine disipler i hvordan de skulle gå ut i all verden etterpå. Jeg tror det ble underbar tid hvor vi ble undervist i å være konger og prester i en 1000-års rike. Vi ble undervist i hvordan vi skal rapportere til ham, og hvordan vi skal bringe tingene ut til nasjonen. Vi ble undervist i de forskjellige stillingene vi skal ha. Kunne ikke Herren bare ha gitt disiplene ved åndsoppenbarelse og bare at de går ut, og så skulle de få det med en gang? Han valgte ikke den veien. Han valgte å tale til dem, sitte med dem, undervise dem. Jeg tror at Herren kommer til å gjøre det på samme måte med oss. Han kommer ikke bare til å sende oss ut, og så skal de gi oss det samme stund, men han kommer til å undervise oss og vise oss planene og legge frem prosjektene for oss. Amen? Skulle det være merkelig om han ikke gjorde det? Halleluja. Men her står det at Herrens dag, vi måtte ikke bli forvirret som den stod for døren. Vår samling med ham og Herrens dag, det er 2 forskjellige ting. Mellom vår samling med ham og Herrens dag, så kommer frafallet. Og vi snakker om frafall i vår tid, det kan vi gjøre med stor rett. Men det store frafall, hvor mørket senker seg over jorden, og hvor frafallet blir så enormt at mennesker tilber dyret som verdens store frelser og messias, og hyller den falske profeten som den eneste som har mulighet til å vise oss veien inn til redning for sjel, ånd og legeme. Det er det store frafall. Vi kan godt tolke disse skriftene. Det er et frafall som pågår, og det er et frafall som har pågått, og som havner i det bondløse katolske mørket, hvor det er nesten ikke en sjel som engang så de enkleste lys i frelsende sannheter. Men jeg tror ikke at vi skal bare tolke det på vår tid, tror du? Hvilket et enormt mørke. Mørket dekker jorden og mulmfolkene. Det er et kolossalt mørke som kommer å senke seg over verden, når det eneste lys som Herren har i verden forsvinner. Som en ardus. Nei, som er Guds menighet. Amen. Hvilket enormt mørke som kommer til å senke seg. Forstår du? Syndens menneske åpenbares. Treder frem fortabelsens sønn. Han som står imot og opphører seg alt som kalles Gud og Hellig, setter seg i Guds tempel. Kommer til å bygge seg tempel, jødene, han gir seg ut for messias, og jødene ivrig kommer til å bygge dette tempelet som de allerede har alle materialer og tegninger ferdig til. De kommer til å bygge det tempel og sette antikrist inn i det. Her er det at han kommer til å sette seg i Guds tempel, lure jødene trill rundt. For Jesus sier det nemlig. Han sier, jeg kom i min faders navn. Jesus er navnet på faderen. Jeg kom i min faders navn, det tok ikke imot meg, men det skal komme inn i sitt eget navn. Han skal da ta imot. Ja da. Alt dette må skje først. Alt dette må skje først. Men han sier, disse tingene kan ikke komme for dagen. Før det som nå holder igjen, ryddes av veien. Ikke han sier? Bare at den som nå holder igjen, ryddes av veien. Det er Jesu Kristi menighet. Det er Jesu Kristi legeme. Den må ryddes av veien. Den må ryddes av veien. Det er antikristens maktovertagelse som ikke kan skje før Herren har tatt bort den menighet som har makt til å drive noen ånder, som har makt til å helbrede syke, som har makt til å ta slanger i hendene, som har makt til å drikke gift, som har makt og som kjemper imot makter og myndigheter og ondskapens ånde her i himmelrommet, og som har makt til å stå seirende etter over alle ting. Denne klossen må fjernes. Denne maktfaktoren må fjernes. Vi kan begynne å lure på i dag, hvorfor stepper ikke antikrist inn? Han har ingen mulighet så lenge vi er. Det er vi som hindrer alle resolusjoner i FN. Det er vi som hindrer den endelige prikken over i-en i Europaparlamentet. Det er vi som hindrer den ønskedrømmen til flere og flere politiske ledere i dag. Å få en verdenshersker. Det er vi som hindrer det. Det er vi som skaper kaoset i de politiske avgjørelsene.
Vi har en kolossal posisjon. Hvem tror det som har den posisjonen? Er det de med de svære korsene på magen og ryggen og med fioletter og brokal? Er det de som har det? De har ingen makt. De er bare noen dustemikler og nikker dere for hele det djevelske systemet. Det er vi som sitter her som har makten. Og det vet vi. Vi er i en makt, i Gud en makt. Skjønt ikke til oss selv. Det er jo nettopp da vi er en makt, når vi ikke har noe i oss selv. Priset være Herrens navn. Takk og lov og pris. Hvis det er noen som, eller har noen andre tanker om det, er noen som du synes dette kan da ikke være helt riktig, at det er to evangelier. Jeg skal vise det, hvis vi får anledning etter min, skal jeg vise det mye tydeligere at det er to evangelier. Og hvis ikke vi forstår forskjellen på de to, så blir vi like forvirret som de to retningene innen det karismatiske som i dag overtar hele butikken. Det ene er kingdom, og det andre er dominion-retningene. Kongeriksforkynnerne, som vi har mange her i Norge. Og dominion, altså denne her kolossale maktovertagelsen, som ikke bare går på å ha makt i de åndelige områdene som Gud har betrodd sin menighet makt, men som allerede nå og her vil overta politisk makt. De kolossale menneskemengder som stod bak for eksempel Pat Robertson og hans nominasjon til å bli president i Amerika, fordi de tror at Amerika er det nye Jerusalem. Det er der 10.000 av tungetalende karismatikere som tror at Jerusalem som Jesus skal styre utifra er Amerika. Tror du? Det tror jeg på. Kjente forkynnere som også skriver i karismatiske blader her i Norge. Og som er høyt hyllet og høyt engasjert. Og gassert. De forkynner det. Det er en forvirrelse som gjør seg gjeldende som er så til de grader. Så vi må be til Gud om å få et riktig syn på de forskjellige fasene og de forskjellige tidsepokene da, som Herren har lagt sin frelsesplan på, sin utvelgelse. Hva gjelder det, og hvem gjelder det for? Så du? Ja da. Men som sagt, at vi kunne hatt satt sammen sånn noen dager, og hatt det med tid, og bladet litt mer i Bibelen, så må du jo trette litt klare frem, eller så kan du nesten høres ut som en vranglærer, men det er det ikke. Hvis det tar tid og kommer i ettermiddag, så skal vi kanskje se litt nærmere på det. Pris til Gud.